velkommen til Mallorca Toppfotball. Ja, tusen takk. Hvordan vil du oppsummere den første fotballverden vi har her med både spanske og norske? Det var jo først og fremst et temperatursjokk fra det jeg vant til. Men det var jo veldig artig å komme i gang da. Og ja, de spanske ser veldig bra ut. Ja, for hvordan første inntrykk av de nye lagvinnene? De først og fremst veldig hyggelige og veldig pratsomme. Og etter hvert her så ble de jo enda mer og inkludert oss med i praten da. Så, og som på fotballbanen så ja, de veldig teknisk gode. Jeg får høre litt etter røkta her at det går litt i spansk læring. Ja, man satser jo på at man kan lære litt spansk i løpet av oppholdet da. Ellers, hva forventer du av oppholdet? Hva ønsker du å utvikle, blant annet? Ja, det jo derfor man her da. Man har jo lyst til å bli en enda bedre fotballspiller og ja, utvikle seg og også oppleve på en måte en annen kultur da.